I dag har jeg hatt et møte med Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet. Ja. Vi skal til Gjert Ingebrigtsen. Vi har sagt til Henrik, Philip og Jakob, nå skal vi jobbe. Ole Klemmensen. Jeg likte å få juling. Jeg likte å få bank, rett og slett. Hei alle sammen, og velkommen til Parodiduellen, dette programmet der jeg sitter sammen med folk og parodierer, gir hverandre oppgaver og snakker om parodier. Hvis du liker det du ser, så kan du trykke på like, kommentere og gjøre alle de YouTube-tingene der. Men nå skal vi komme til vår gjest, Rune Berga. Velkommen. Tusen takk. Rune, du er jo komiker, humorist, parodiker, moromann, showmann. Ja. Ja, og du holder jo til i Stavanger, og der har du har virkelig slått opp der de siste årene. Det er lov å si. Ja, det er lov å si. Ja, det er lov å si. Altså, du har jo til og med fylt DNB Arena. Det har jeg faktisk gjort. Ja, hvordan er det mulig? Altså, det er jo noe ikke Jon Almås får til engang. Nei, sant? Jeg lurer på, når var det du startet med parodier? Ja, det er ganske lenge siden, men da var det jo... Det er en som har følt meg hele veien, som jeg tror veldig mange... Jeg vet hvem jeg er. Han har vært med i Kjendisfarmen og vært tidligere bokser. Ole Klemmensen. Ja. Så han har liksom vært den som har følt meg hele veien. Det er jo en, Ole er veldig ærlig på det. Han sier at boksing er jo farlig. For før snakket han jo sånn som jeg gjør nå. Så fikk han jo sykt mange slag. Og dette er han helt ærlig på. Så plutselig så snakker han sånn som dette her. Og da snakker han sånn. Og det er jo sånn det er. Så han snakker sånn, cirka. Tror jeg. Nei, det er ikke bare cirka, altså det der, altså jeg var på Camp Lunaris i 2 måneder med Ole, og det der er 100% liksom. Ja, det var fint sagt. Ja, ja, men altså, ok, men hva er liksom fremgangsmåten når man skal gjøre en god Ole-parodi? Bare spør om et eller annet, så skal jeg liksom, ja. Ole, hva er det største som har skjedd i din boksekarriere? Nei, det som skjedde da, grunnen til at jeg valgte å bli bokser, var at jeg likte å få juling. Jeg likte å få bank, rett og slett. Og det ble ganske mye av det. Litt sånn, Ole. Vet du hva han sa en gang? Han kom bort til meg, så sa han... Jeg ser at de ler og hører at de ler, men det er jo ikke likt. Det sa han til meg, og det synes jeg var så morsomt, på en måte. Ok, altså jeg merker at noen av nøklene her er... En gang til. Ok, men hvilke andre parodier begynte du å lære deg fra tidlig? Nei, jeg har hatt gleden av å jobbe med en som du også kjenner veldig godt i vårt fag, altså i komikerfag eller underholdningsbransjen, Per Inge Torkelsen. Ja. Han ser jeg opp til alt gjort. Ja. Han er vel utvilsomt den største komikeren fra Stavanger og kanskje hele Vestlandet. Ja. Altså, han er jo legende, liksom. Han er legende. Ja. Det var rett og slett bra sagt. Og han kallet seg klovn i telefonkatalogen som han hadde før. Var det sånn, du bladde opp, stod det klovn, altså som titel. Og så snakker han sånn veldig, han er noe bak der. Prøv å se, kan du trylle? Så han har jo sånn veldig morsom stemme også, og det hjelper på. Så masse krøller og ser jo helt gal ut. Men jeg elsker Per Inge, han er bare kul, altså. Kan jeg få høre Per Inge snakke om røykeloven? Ja, bare spør meg om noe da. Så. Ja, nei, altså, Per Inge, nå er det... I 2004 så kom røykeloven, og du har jo gått veldig hardt ut mot den. Hva er det du tenker synes om den loven? Synes det greit å røyke, jeg synes det er sunt å røyke. Idretten må ikke ta ungene våre, jeg synes det greit å... Kan du trylle? Jeg synes det er helt greit at folk røyker. Det er herlig for kroppen å røyke. Kan du trylle? Ja, det er litt der. Du har jo hatt en parodi som har gått veldig viralt, som har vært mye i nyhetene, av en ganske aktuell person. Vet du hvem jeg sitter i da? Det må jo være Bent Høie, da. Benty Boy. Det er Benty Boy som er litt gammel på han. Ja, ja. Det som jeg hang meg opp i da, det er jo liksom den, i hvert fall den ene talefeilen hans. Nå har han faktisk to, jeg kommer tilbake til den. Men det ene han ikke klarer å si, det er jo, og det er slid han altså. Ja. Det er rett og slett Folkehelseinstituttet. Det er et sykt vanskelig ord for Bent. Jeg husker den ene gangen, Hasse, da var det sykt alvorlig. Det var R-tall der oppe, dødstall, innleggelser. Det var så kritisk, så står han i dressen sin, slipset sitt, og så sier han sånn. Ja, nå er det alvor. I dag har jeg hatt et møte med Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet. Jeg klarer ikke å si det. Og det ble så sykt å høre på. Ja. Folkehelseinstituttet. Men nå hørte jeg han på TV i går, og nå har han et nytt ord han sliter med å si. Ja, du har litt gode nyheter, for nå har vi også fått koronasertifikatet. Så det er altså sertifikat, og Folkehelseinstituttet, det er jo... Ja.
to vanskelige ord for Bent. Men Bent har humor. Han synes jo dette er gøy. Vi har gjort dette på VG sammen. Da lo han jo. Og jeg tror ikke er grunnen til at han har begynt å si FOI. Det har han faktisk sagt. Ja. Men av og til så bare må han si folk er så støtte, altså. Man må få det ut. Det er jo en annen karakter som du har fått mye oppmerksomhet for. Som har en dialekt som er ganske merkelig, må jeg si. Ja, du har vett det hvor du vil. Ja, vi skal til Gjert Ingebrigtsen. Vi skal til Gjert Ingebrigtsen, ja. Ja. Der er det mye som bare krasjer. Men Gjerten har en sånn ego-greie. Det er helt lusomt å høre på, men det er veldig morsomt. Er det sånn? Ja, det er akkurat sånn. Men hva synes du, hva er du stolt av guttene dine, hva de har prestert denne sesongen? Ja, jeg synes de er jækla gode. Jeg har sagt til Henrik, Philip og Jakob, nå skal vi jobbe. Og vi skal ut og jobbe noe så jæklig. Så har jeg sagt til Henrik, nå skal du ta den barten. For den barten senker farten. Ja, nei, det er Gjert. Han er hyggelig også. Han er kul fyr. Ja, fordi jeg vet liksom ikke, er han en fyr som har selgerne på dette? Ja, nå skal jeg være helt ærlig. I starten så hadde han nok ikke det. Jeg lagde en video av Gjert på mobilen, og så drylte jeg over, og så kom det melding. Rune, den der slo godt an i familien. Men så la jo VG ut den samme en uke etterpå på sin nettside. Da kom det også melding. Rune, nå er det ikke morsomt lenger. Nå skal vi legge den her død. Da har vi kommet til det skummeleste av alle segmenter, nemlig hjemmeleksen. Her har Rune og jeg rett og slett bedt hverandre om å lære oss en splitter ny parodi. Derfor kan det kan gå alle veier. Rune, la oss være ærlig på det. Det kommer det til å gjøre. Ja, det kommer til å gjøre. Ja. Du ville gjerne at jeg skulle prøve meg på Else Kåss Furuseth. Ja, takk. Så vi får se hvordan det går. Jeg og Kjell er sammen. I kveld skal vi møte en splitter ny politiker som er en av de aller morsomste som vi har i landet. Og det er rett og slett Jonas Gahr Støre. Jeg klarer ikke å si det engang. For hun har jo lært seg å si alle ord som inneholder R veldig kjapt. For å slippe å si det. Vannmelon. Ja, det er bra vi har et sånt show her. Ja, den er splitter ny. Ja, det var grei. Ja. Det var bra. Var det greit? Det hadde jeg aldri klart. Åh, fantastisk. Østlandsdialekt er ikke det beste du vet. Nei, det er ikke det. Nei. Altså, jeg liker det veldig godt, men jeg klarer bare ikke å gjøre det. Nei, ikke sant? Ja. Og da tenkte jeg at det var gøy at du skulle slett prøve deg på vår alles Trygve Slagsvold Vedum. Og det er jo en parodi som er kjekt å kunne, i og med at han kan jo finne på å bli statsminister. Så jeg tenkte, hvorfor ikke bare begynne med den, Rune, tenker du? Ok, takk for... Nei, bare spør om noe da. Ja. Trygve, nå går det jo rykter om at du kan komme til å stille som statsministerkandidat. Kan du bekrefte eller avkrefte dette? Nei, spør du meg. Det som er... Det er bare leing, er det ikke det? Ja, ja, det er det. Han ler. Jeg har aldri hørt han si noe. Altså, det er bare leing. Ja. Så, men det er litt... Ja. Åh, den latteren her, altså. Den. Det er ikke sånn du starter et eller annet. Jeg vet ikke hva det er, bare. Ja, bare noen opptrekksmåte. Da har vi kommet til det jeg alltid kaller for selve indrefiléen i parodiduellen, nemlig segmentet kalt for parodiduellen. Her har vi en rekke kort som vi har fått av vår produsent. Vi vet ikke hva det står på dem, men det er en rekke navn, og vi skal gjette hvem det er vi paroderer. Hvem har lyst til å begynne? Ok, det er en fin lyd. Takk. Ok, da begynner vi. Ok. Ja. Ja, barnet på TV-kanalen så at det var en viss chartersvett som skulle mena noe om munnbind og noe greier. Og da sier hun, tror du for faen jeg tar og slår opp igjen, kaster fra deg leksikonet og får opp noe dundal, for det er ditt eneste du kan lese. For faen er det for... munnbind. Og så er det ikke sprit. Ja. Hva kan dette være for noen piss? Hva kan dette være nå? Ja, hva kan det være? Det hørtes ganske kjent ut. Ja. Hva er det lotepus vi skulle innom? Det er lotepus. Er det det? Det var lotepus. Er det det? Ja. Ja. Kan du ha? Nei. Jeg tror da du må lenger bak i... Lenger bak i halsen? Da dritheilager jo, han står bare ut for stor ting og slenger på den munnbind-dritet. Du må lenger bak, tror jeg, lenger... Ja, der kjente jeg, hørte jeg nøkkelen. Drit lenger bak. Ja, du må lenger bak i halsen, ja. Dritheilager jo, for banne det helvete. Ja, han banner litt. Dritheilager jo. Ja. Nei, men! Fuck, ass. Prøv å se, så står du på scenen, så kommer jeg. Kom igjen, løp ned og bra, så sikter jeg så.
ikke bare for at han kom over, så var det helt utrolig. Jeg tok en liten mann, og så prøvde jeg liksom, og da, jeg ser det. Jeg liker veldig godt det jeg hører. Hva slags dialekt var det? Og så står jeg, jeg prøver, så det en liten løft, så kan man da løpe og gå. Jeg tror at dette er kjempebra. Jeg bare skulle ønske altså, produsenten sitter og gir tommel opp, så... Skal jeg ikke si det? Ja. Det var Dagfinn Lyngbø jeg prøvde på. Selvfølgelig er det Dagfinn Lyngbø. Å, fytte gris. Var det selvfølgelig det? Ja, det er jo det når du hører det. Burde du visst det? Ja, jeg burde visst det. Jeg følte det er det dårligeste jeg har gjort i siden... For 5 minutter siden. Oi. Nå skal jeg sette meg ned på en kneipe. Jeg skal drikke god vin, jeg skal spise, jeg skal snakke med radioresepsjonen, og de unge, vet du, de liker meg, og de gamle liker meg, og jeg har solgt flere album enn alle til sammen. Det her er drit, det jeg prøver på nå, men... Nei, den er bra, den. Ja, ja, ja. Ja, det er jo uten tvil Bjørn Eidsvåg. Det er ingen tvil om det. Det er Bjørn Eidsvåg. Ja. Få høre. Hva er nøkkelen? Hva er nøkkelen der, ja? Er det litt enklere med, dialekten? Og så har han mye sånn følelser i, at han bygger stemmen sin, og så er han veldig sånn, det er mye med Bjørn. Altså, det er som han går høyt ut, og veldig sånn stor mann, både i stemme og i prakt. Tja-la-la, har sikkert lagt en sang til deg. Er du klar? Klar. Jeg har sagt det til broren min, at jeg har... Vet du, jeg hadde hatt et sånn sexliv som var veldig sånn svevende bra, men så skjedde det ting, så ble det stille i graven. Og da anskaffet jeg meg en grusom store penispumpe, så jeg bare blåste opp, og der står han. Jeg sier til kona, jeg legger meg bare ned, og så sier du når du er ferdig, og så tar du han av. Er det et svar? Jeg bare broren, ja. Ja, det er klink, altså. Ok, den her er vanskelig. Kan du spørre meg hvordan jeg syns England spilte i går i EM? Hvordan spilte England i går? Nei, det er klart at det er jo et lag som spiller god fotball, men du klarer å se at det er jo også en rekke spillere som ikke helt har dagen. Men det er klart at det hadde vært mye gøyere om du spurte meg om hva som var høyeste fjellet i Belgia. Det er jo det jeg egentlig har lyst til å sitte her og snakke om, men... Det er klart at England gjør jo også viktige ting på banen, men det er jo egentlig disse filmene i Belgia som jeg har lyst til å snakke om. Det er selveste Drilloisen. Det er selveste Drilloisen. Det er Drilloisen. Ja, det er det. Det var det vi rakk, rett og slett. Parodiduellen er ferdig. Rune, du har vært helt eksemplarisk. Tusen takk. Du også, Kasse. Ja. Tusen takk. Takk. Det er veldig hyggelig at du sier det. Dra på showen hans. Gjør det for Guds skyld. For du skal ikke bare ha shows i Stavanger. Du kommer til å reise litt rundt. Nå er det rundt omkring. Nå er pandemien på hell. Nå må vi ut og se folk igjen. Dere må også huske å kommentere. Si hva synes dere om dette her showet. Har dere forslag til gjester, forslag til parodier? Kjør på i kommentarfeltet. Trykk like. Vi ses i neste omgang.